Ja, det är så det. Vad är ditt? Långt att fly från Aronfors. Nej fan, har du Harlstrom min i ute i bergen? Vad är det? Det är Vestfold alt. Du skudd nå. Det går der da. Jeg er snart nede, jeg er sikkert. Det er mørkt ut. Mørkt og trist. Skya og en vild himmel i dette kveld. Skyene fær som faen. Holder på å lage toalett nede på gården og i låven. Dusj og toalett, tror jeg. Ja, kan leie ut folk ut i sånn måned og ha det. På låven, nett på gården. Ordner do og sånn. Ut i låven. Johan Vidar og Torbjørn og Harry og ungene til å ta jobben der. Nei. Ordner do ut, hvis man skal ha... Ha noen sånne tilstendinger, så har jeg alt å ha do da. Man kan ikke gå inn i det, ja. Ja, de bruker jo dem som har loven nå, de radiogjengene nå. Han to ringer har vært der med grannmarsjen og ordnet opp. Reparert taket nå etter vind i fjor sommer. Nei, i år, tidlig på året, så var det sånn helvete vind til da, for det revte av takplatene til å ha på loven. Og det han var oppe hos Bruno og fikk tak i sitt lass med takplata. Hadde ikke tid til å komme innom da, for det var hektisk. Oppover den ene dagen og ned ved den andre dagen. Warning, incoming came. Warning, incoming came. Ja. Nå på hentet en bilhenger da, med fullt av takplater, svarte takplater. Den brune med kaffe, men den var litt styr med å få tak i. Jeg kjenner brune rett, så er ikke det så hast. Får den på rydder nå? Ja. Ja, nå ligger båten der, gitt. Men den jeg har gått fra flybåten dit, så når jeg ikke den. Den blinker nå, den blinker en gang, den blinker en gang da. Nei, der går den, ja. Helvete, det er forstått den, ja. Hyppis. Hæ? Åh, hør du? Ja, det regner med at den gjør. Ja, en svær lastebil med kran og greier, som får bort vraka. Høygrønning har vel sånn for lånt og guide. Han kjører jo selv, han tommer den brune også. Men det er for mye arbeid sikkert, ja.
Ja, det på der ser det ut. Nå igjen, kommunen. Ja. Nei, for det er del av Svartlamoen, vet du, og der er det ganske fint, da, for å si det sånn. Svartlamoen, vet du, det er mye skriving om den, vet du. Det er en bydel av Trondheim, det. Ja, det er det, ja. På dagen er det fjordpent, på natta og kveldstid, ser jeg på. Ja. Det er rart vi ikke sa det for han som laget den der serien bort i Sverige om den tullingen. Petten får den igjen. Ja. Rednex, ja. Det er jo å si at jernbanen det også. Ja, ja nå er det full kaos med å komme hjem fra syden, og på fredagen så setter de opp rød zone ned i hele Spania, kanskje. Ja, nå er det full, prisen har gått opp flere tusen kroner for å komme hjem fra Spania, da. Og det utnytter flyselskapet, vet du. Så du som har kjøpt opp eBay, ja, en del av eBay. På det. Firma, norske firma. Ja, norsk firma, ja. Kjøpt aksjer for hvor mange milliarder? Det står på nettet. Ja. Det var full fest på børsen i dag. Der, ja. Ja, men den vet vel det er dem som har kjøpt det, sikkert. Ja. Ja. Nei. 20 kanskje, 20 kanskje, kanskje. Ja, det er typisk Ola Dunk, det. Det er typisk Ola Dunk. Nei, det er vel, men det er mange land utom Norge, da. Det er jo det, Norge er bare litt en grått i forhold til hvem som handler på eBay, det er jo. Sverige, Danmark, resten av Europa. Ja.
På båten fra Beauty Bay tar det noe. Det jo ikke noe inn oppi der Sicilisius. Det det. Sikkert så må noen logge ut der da i stedet. I måte du har mate så kan du bare, men du må jo tilbake igjen da. Ja, men tenker du må jo tilbake igjen, og da må du jo være samme veien igjen. Vi måtte ikke gjerne inn der. Ja, hvor det er inn oppgjør seg, det er greit. Det er der vi lander med når vi flyr litt, eller? Ja, det var greit. Jeg start på andre sida. Nei. Tror du der? Jeg hoppet bare rett over, ja. Hoppet rett på båten, tror jeg, ja. Gjør du? Ja, der er det jo. Hvor er du? Vi så, vi skal til... Planholms til hus. It's real, it's real. Bare på kablene dine i vogna der. Også godt og varmt inn her. Ja, det var bare 8 grader ut da. 8,3 grader ut. Jeg kan ha den store temperatur. Det var ikke langt til å fly her, for å si det. Det er spørsmålstegn oppi her, altså. Best som skal leves oppi her, vet ikke hvor det er den. Jeg ikke fikk gjort det sist. Fant ikke fram. Det heter for The Desert, The Desertør. Quest nå, det er kanskje et quest som er ledig, kanskje. Det er kanskje der. Det er jo en carbonite, han skriver så mye annet. Har du spist opp den sjokoladekakebeten du har der? Ja. Den er grei. Nå blir det puls.
Ja, godt laga, og det finner man jo. Det var mange, vet du, på samme. Jeg tenker det, ja. Det er mer, vet du, når filmen går, så får du se mye sånn dumme greier. Jeg får dem til en ute i børsa. Nei, i Buvika. Han med børsa for å kjøre buss som han er fra Bynes, egentlig. Han er gift med en søstra til en Kromsten. En rørlegger. Nei, jeg tror igjen da. Går det bort navnet også. Borolf Engen, ja, det er det. Borolf Engen. Han er kjent på begynnelsen. Bare se, det er Juno Krater. Det er ikke noe langt unna rødelse, jeg. Who's it hanging? Greetings. Who are you? Ja, det er det. Who's it hanging? Hello. Who are you? Greetings. Who's it hanging? Silitius. Jeg vil komme nå. Så finner jeg inne da. Er det inne her, kanskje? Her, kanskje det. Det er jo postkasse her, du. Der, ja. Innkjøper.
Nej, ja. Det var kul då. Ja, det var det. Ja. Ja, det var det. En kvällsguide då. Sygård. Elisius 58-59, det går det där. Men ikke, hva sa det? Nei. Jeg har to her som er ene er grått og andre er blått. Det her er grått. Vardjul det ville, heter det kvestet som jeg ikke har gjort ferdig. Men da skal vi se. Fikk du ikke det kvestet du? Du er ikke. Not to be available for this quest, or? The blue, I think, or what? Crystal. Abyss crystal. Manker en, and you, det gjør du også. Det er inntangs. Har du kjøpt deg nå? Ja, det er 100%, ja. Ja. Ja, han gjør det.
Target holder for etter det. Ti. Da kan vi ha. Du har han, du. Han, du, ja. Jeg har det. Jeg har en, dette. Det er noen som er bedre enn de andre, jeg vet ikke om det er for en prest, kanskje, et eller annet. Hæ? Ja. Som skyter. Der tar jeg en annen skyter nede på hjørnet her. Åh, jeg tror jeg skulle ha byttet dette greiene her. Han spurte meg om jeg ville byttet dette skuldrene. Holy shit. Holy shit.
Enda et kunder. Mane og mane. Jeg har det. Jeg bruker mana fordi man har helt mye gear. Killing spree. Man spiser litt, ja. Drikker litt. Ja, det har jeg ikke sett heller, ja. Åh, han var blevet med guldene. Jævlig. Blå! Enda skuldrer. Her er noen borte. Det er mange som skal ha sånn repetert noe bjerke. En stav. Så hva igjen her er for noe. Nei.
Ja vel. Ja. Ja, den ligger overalt egentlig. Oppe i fjellet, sier han. Her ligger noen nå, tror jeg. Der, ja. Ja, du får hver gang. Det er liksom ikke noe sånn dårlig dropp-rate på det her. Ser du den på kartet, eller? Man har det i huet, det er stentroll der. Borte er mange. Det ligger to stykker borte her. Der, ja. Tre stykker nå, ja. Det var tomt på mandag, vet jeg. Ja, det er jo. Det mulig han var rustet. Quest complete. Mining sten.
Ja, det är väl lika direkt det här. Jag ska ta ha på. Det är många sådana igen då. Det kunne nok et. Ja. Ja, fått det der også. Quest complete.
Nei, det har jeg ikke. Jeg finner ikke kort. Ja. Ikke penger til jeg ser noe annet, så jeg ser sånne firkanter med sånn kryss inni. Nei, det er sånn blomster der, ser jeg. Kartene mitt igjen, jeg. Blut. Holt og M. Nei, jeg får ikke til å gjøre det på kartet. Det jeg snakker om hele tiden, det er kartet mitt, det er ikke i orden. Jeg har det nå. Men jeg kan ikke stå her. Jeg må fære bort til å leve. Nei. Jeg vet ikke hva som har skjedd med kartet, men... Ja, jeg har det. Ja, jeg gjør det. Nei, jeg vet ikke hva det heter, for det er kort det her. Det står player 27.2 i høyre hjørne. Player 27.2,33,8. Det er juen til Akkaul. The ruins of Allah quite the temple of Ja, vi får bort å leve kvettet nå før vi blir angrepet av djevelen der. Ja, ikke bortover her da. Er det en blomst som jeg skal ha? Nei, jeg har ikke quest eller her, sier jeg det som deg. Inventoriet. Ja. Ja. Der er du borte, ja. Jeg har en bærebar PC, så blir alt mye mindre.
Ghost? Är han du? Det var du vet inte om din tank, nej. Oh. Oh. Du har 08 sånne du. Det er edderkoppen der. Nei. Han skal du ha, ja. Ja, den der jeg har talt, ja. Ja. Får du inn her sikkert og lever, eller? How are you? Off with you. Det er noe sånt jeg får reparert her, han er med inne, kanskje? Nei, det er på andre siden her. The wind. Jeg tror han står her, da. Han står her. Ja, det var her, det jo. Go in peace. Hail. Har du vel kapittel 1, du? Queste. Wildlife Lexicon, kapittel chapter 1. Ja, tre sånne er bare hiv, de to andre. Trenger bare en, tror jeg, sånn. Det ble så fort fullt i baggen, det. Jeg har så mye sånne greier for å lage. Hva bringer deg her? Vi går pisse først, da.
Fan, du har gått efter ska vara han. Ja. Åh. Den där skuldrene. Null av tre, tror jeg. 58 armor. Ja. Den skuldrene. Jeg har bare en, ja. Ok. Nei. How may I aid you? Har du skuldrene? Hør så. Ja, er det samme skuldrene som jeg bruker, eller? Ja. Jeg har skuldrene, ja, nå, så... Ja, men. Ja. Finner til veien dit likevel, jeg har sørt noe for det. Venstre bortover der, ja. Der bortover, ja.
Nei, jeg har ikke funnet noen ting ekstra. Jeg har bare en hodeplage og en skulderen. Men baggen min er full, så jeg har holdt plass for noe mer, eller så er det noe fall. Nei, jeg har andre setter mitt inn her, vet du. Så alle blomstene, vet du. Så jeg kan lage ting og ting, og jeg har baggen ned også. Jeg har glemt å ta det ut. Ja, ha det i banken, ja, mener du, ja. Ja. I know. Finner du noe? Blokke opp, eller? Det er bare sølv. Enda en sånn bok, helvete. Ja. Ja, det er det. Jeg må hive ut noen av bøkene, jeg har ikke brukt mer e-bok kvar, så det. Thank you. Can't do that with stunning.
faen. Driv med dem her da. Jøsses heilige vane. En, to, tre, fire, fem, tre, sju, åtte stykker nesten. Det var to på andre siden også. Ja vel. Ja, fem sånne skuldre, ja. Jeg selv. Jeg måtte gi dem også. Jeg har selv dem, ja. Bare skuldrene også. Der kom den. Fikk den nå, ja. Hør da. Ja. Og så den treen da. Åh, faen da. Der. Ja. Nei, mankerer mantel. Jeg har ikke sett med dem da. Kanskje det ikke var skulder, jo det har vi. Der kom den. Så jeg ikke har sånt. Faen. Lyset har slukket av lyset, ikke? Har slukket, men. Ja. Nå får jeg beskjed om å sette tilbake. Quest complete. Ja. Nei, du det. Nei, det ser ikke sånn ut. Ja, jeg gjør det. Quest liste. Så, 0 av 1. Selv kontakt, det er bare du som har den. Jeg har null, mangler null av igjen. En bag, det. Ja, jeg har ikke den igjen, nei. Du fikk en... Der borte den. Thank you.
Men der står det fett. Det var voldsomt skyting da. Skjuter han der da? Jeg tror ikke det er den samme, altså. Nei. Nei. Jeg har ikke på å reagere nå, vet du. Det er litt tyngre å skyte nå. Gjorde du? Hva faen, det er 3 sekunder, jo. Ja, men jeg får gjort det lenge jeg tar å skyte i combat. Skjoldet, ja. Thanks a lot. Det er flere av noen jeg hadde ikke kommet av Robin, jeg, faktisk. Ja, det er for det sikkert. Jeg har 3 på igjen. Jeg får ikke til å bytte, jeg vet du. Får ikke til å bytte, jeg vet du, så har jeg en svær kjett over det ikon, ja.
Nytter ikke det, nei. Jeg får ikke fram den der kuen, for den setten står rett over. Jeg har ikke det på den PC-en her, vet du. Nei, jeg har ikke installert den type her inn på den her. Ja, han ja, skjøt for tidlig. Ja, han er den til her, ja. Herre min jordag, da. Nei, han slo til meg. Døv. Nei, det her går ikke. Han der var mye kraftigere enn det vi... Jeg så ikke, jeg vet, jeg har ikke så stor skjerm. Nei, jeg reser bort bare. Men det er ikke død du var. Nei, ikke reste sånn, nei, men... Ja. Det var ikke så langt å gå, så. Men det var så mye folk, jeg vet. Sikkert. Jeg kan drepe på det. Kjem den bak oss. Ja, det var ikke sjans å få inn noe mat, eller ikke? Den kjøter han ned på hjørnet her, ikke jeg?
Det er mange som er borti der, da. Allerede òg, ja. Jeg tør ikke det. Går nedover her, da. Står her. Ja, det kommer en her nå. Vi må ta han først, tenker jeg. Flere her, nei. Det er kombat. Jeg får ikke ta drikke. Nei. Jeg ikke. Kulene har kommet bort dem. De har sletta dem. De er ikke i veggen i hvert fall. Nei, det skjønner jeg ikke hva som har skjedd her. Jeg mista høyden på. Ja! Det forsvinner, det vet du om det. Ja, det forsvunnet alt, da. Alt det jeg hadde. Alt jeg hadde på meg, forsvant. Yes. Jeg var snedig. Nei, nå er det rot her. Herregud, da. Nå har jeg mista noen av giret mitt òg. Herregud. Det er backen min den kommer bort. Ja, har jeg ikke jeg som hører til settet, da? Nei, jeg har ikke fått den ennå. Nei, det er ikke greit. Nei, det var ikke greit. Ja. Nei, jeg har arkanebeltet. Det er tier igjen, det. Og skoa. Det er tier igjen. Han kan ha tier igjen, ja. Mange er tre sekunder. Å nei, den forsvinner, den greia, hvis du ikke klarer det, ja.
Ja. Det ser ut som han ødelegger han når du trykker på han. Det han gjør, vet du, han brenner dem opp, han skal jeg si. Han å gå bort, der fikk jeg roben. Skulle man ta den og se. Da skal den tilbake igjen der. Det var noe så tragisk. Ja, men han har sett den på. Skal vi se, hvor er du henne da? Deny. Du er der. Dreid. Robenen da. Der har vi det. Skuldrene da. Ok. Jeg har pocket av skypen, vet du. Invalid target til meg. Nei. Nei, jo, jeg kommer. Da fikk jeg til å gjøre det. Vi har aldri vil, ja. Den har du tatt, du. Ring the signet ring to whom? You have discovered another base in Twilight Hammer, Twilight Run.
dette helt ned igjen der. Nei, nei, det er innstangt der. Nei, jeg ser ikke på kortet igjen. Jeg skal igjen. Press. Ja, da kommer det fram. En sverd og greier. Det gjør ikke det. Questet er vel her. Nugget er det. Gjør han det ville. Add-on. Helt neders, quest. Hva heter det for noe? Kusti står det på det. Nei. M. Hold dem. Show. Guide. Combat. Event. Notes. Varehus. Er nederst på høyre hjørne, ja. Jeg må ta den her først, da. Og hold dem. Hold dem. Hæ? Se på. Ja, da har jeg ikke noe mobil her, så jeg må inn på PC-en. Du så. Jeg kan ta det når vi kommer hjem, så jeg er så håpløst ikke å si på den lille PC-en her. Nei, jeg har ikke den kanten på kortet, ja. Den er bort den kanten til meg også. Ingenting oppe der til meg. Ja. Her er det Sourtav forvillig til å gjøre noe. Karjon Hall. Nei, jeg skal ta bilder av kartet jeg har, skal vi forstå.
Det er veldig, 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 veldig. Ja, jeg ser når kartet ble større, så så jeg det. Alt for lite kart. Jeg finner to stykker helt nede i venstre hjørne. Der står det to sverd. Tar to sverd, ja. Desert Natalia. 60 pluss står der. Her er Holyfield Skunk. Wanted, Desktop Terror of Sun. Kan ri dit da. Ri ut på veien da, kanskje dette er å komme nedover da. Det er så smått ute på en bergbar at det er håpløst å... Ja, men da får jeg ikke til å se noe bakom når det kommer noen og tar meg, sånn, så blir drept da, bare for ikke å ha kart. Når det stenger. Ja, hva gjorde det nesten det nå? Derfor er det nesten å spille med det her, så må man spille alene. Hvor er det ingen? Hvor ringer og du bringer? Da rir vi rett over her da. Borte i fjellsiden her, ja. Jeg var her, vet du, men jeg visste ikke hvordan det skulle komme opp i fjellet. Her jeg var, ja. Jeg tror det ligger opp i fjellet der det gikk og gikk ned, altså. Igjen og igjen. Bare snakk med han gubben der helt til han er ferdig. What's on your mind? Jeg vet ikke hva det var den i orden, ikke vet det her da. Hey, good. You got my attention. Var det ikke? Nei, det er ikke det. Jeg fikk jo det ikke vet det nå. Off with you. Interest you on a fight? Nei, ikke vet det, jeg lenger borte. Watch your back. Den veien her. Hey, watch your back. Ja, det var det. Der, ja. Og så har vi kvester borti her igjen, da.
Det er det som er oppe i fjellsiden, ikke da? Herre og sand. Må jo opp her, kanskje? Oppover her, det er greit, som ligger. Her er det, oppi. Oppå toppen her. Å, da, men her kommer en sværing. Å, jævlig. Vi kommer med mail. Kommer healinga di. Den var svær. Tre sekunder. Det er gedigende edderkopper. Det er sånne krepser. Den største vi skal ha, så har vi med seg to andre. Nei, han datte han, ja. Ja, men han datt ned. Han er langt unna datten, ja. Herregud. Jeg er stønnå. Nei, han slo meg utenfor. Stønnå, jævel. Hva er det du sett da? Det er for noe drit da. Det var det jo. Yes. Han så idiot her da. Den ligger helt oppe her. Det er fullt av sånne edikos, sånne krepser her. 3 sekunder, 4 sekunder. Og så kommer edikos bak da. Spider legger. Det ser ut som vi må dreke alt som er nye om her først, så ser det ut som. Nei. Nei.
Og det her måtte være i 5 måneder, du? Nei. Det er ikke det her, da. Nei. Jeg har på meg en mage armor, sikkert. Jeg vet ikke. Laska til meg. Jeg vet noe aldri. Han har det. Jeg bruker sånn skjold da, selvsagt. Ja, mate for stormor, ja. Med spider etter oss. Kommer den nedover, ja. Skal jeg skip den nå? Pass, ha stønnet meg. Oi, sånn. Quest complete. Ja, det gjorde jeg. Nei, nå farer jeg bort. Nå skal jeg legge meg 3:15. Ja. Ja. Jeg rir det bortover. Vis vei. Ah!
ju bara. Ja, jag kan göra något, men det går inte så fort. Ja, jag ska göra det. Ja, jag börjar bli sliten. Jag har bytt av skor på nu. Ja, han må få hive igjen en år under kroner, sikkert. Ja, ja, ja. Jeg har en 930. Da får de for 250 kroner til, så. Får vi mye poeng nå på å levere i kveld, eller ikke? Gilver shutdown in 13 minutter. Ja. Et her, altså et opp på toppen. Greetings. Ancestors watch over you. Well met. Goodbye. Goodbye. Hva da? Er jeg inn, eller? Ja. Inn her. Her tar den. Å nei, jeg finner. Nei, da er det bare å reparere, altså. Bag i baggen? Nei, jeg heter jo ikke det. Ja. Nei, da skal jeg reparere først. Nei, går ikke an det. Greetings. Denaris. Jeg fikk 63 sølv og en ost. Peace be with you. Oppå. Good luck, friend. På toppen her, eller? Ja. Her står det nå, ja. Hello. Der, ja. Sånn. Gå inn i Rine, da, altså. Sitter vi der. Ja.
Nei, det er bare å logge inn her da. Logge ut her da. Hail. Snakkes vi i morgen, sikkert. Og da tror jeg... Er det ikke kommet på tre? Herregud. User disconnected from your channel. Till we meet again. Farewell.